Kuer, skjell, ja til og med elefanthår og andre verdifulle ting har alltid blitt brukt av mennesker for å måle og utveksle verdier seg imellom. En ku som dette kunne være verdt flere årslønner i middelalderen, men det var jo ikke alltid man trengte en ku til, eller kanskje fjøset allerede var overfylt. Man trengte altså noe mer praktisk. Man trengte mynter. Dette problemet ble løst for 2600 år siden i kongedømmet Lydia i dagens Tyrkia. Der tok kong Alyattes, faren til den mer kjente kong Krøsus, for første gang i bruk gullet som verdibærer på en helt ny måte. Alyattes tok små tilveide stykker av elektrum, en naturlig blanding av sølv og gull, og satte sitt symbol, et løvehode på forsiden, og på baksiden er det små firkantede mønstre. Disse stykkene ble støpt, og så ble de lagt på en ambolt og preget med motivet med en hammer på. Disse små stykkene med hans symbol på ble akseptert av befolkningen og i de greske byene rundt, og sirkulerte og ble brukt til høyere verdi enn metallinnholdet i seg selv skulle tyde på. Og med dette var myntene funnet opp. Alyattes sin lille mynt representerte stor verdi, selv om den var liten. For denne lille mynten kunne man kjøpe 8 sauer, for eksempel. Man kunne betale leiesoldater og fasilitere handel mellom byer. Men den var jo alt for stor til å gå på torget med og kjøpe et brød. Så snart etter så startet en utvikling mot veldig mye mindre mynter, men også mynter i sølv, som da representerte mye mindre verdier, og kunne brukes etter hvert også i daglighandel. Denne oppfinnelsen fikk veldig stor gjennomslagskraft og spredde seg veldig raskt. I løpet av noen tiår så preger over 100 bystater i det østlige Middelhav mynter, og i løpet av en 100-årsperiode så har det spredd seg til hele middelhavsverden. Med etableringen av myntvesen så fikk vi et system som holdt seg nesten uforandret gjennom nesten 2000 år. Et utvalg gullmynter som vi viser her i Historisk museum, viser denne historien fra alle deler av verden og alle tidene som kom. Konger, keisere, prester, autoriteter, de satte sitt motiv på gull, og folket hadde tillit til det. I dag er tilliten vår til verdi løsrevet fra materielle gjenstander, slik som mynter. Vi har tillit til at tallene i nettbanken vår, tallene som ligger på serverne til de store bankene våre, er reelle verdier som vi stoler på. Men hva skulle skje da, hvis en ny verdensomspennende krise skulle inntreffe? Hva ville vi ha tillit til da? Vil vi ha tillit til myndighetene våre? Til de store bankene? Vil vi da gå tilbake igjen til gullet som det materielle, håndfaste tegnet på verdi? Den siste gullmynten som Norge har gitt ut, i 2005, viser bildet av 3 konger på forsiden, og illustrerende nok, noen dråper med nordsjøolje på baksiden. Men spørsmålet er det oljen, eller er det våre myndigheter, eller er det gullet som skaper mest tillit til verdi?